Slutten av 1800-tallet er høydepunktet i norsk litteraturhistorie. Så beklager resten av verden, for denne her episoden skal bare handle om oss! Velkommen til realismen! Ok, så du husker sikkert at den litterære perioden på begynnelsen av 1800-tallet kalles for romantikken. Bøkene handler om følelser, om naturen og det ekte og det unike. Og dikteren var et geni med helt spesielle evner. Men litteraturen oppstår ikke i et tomrom. Den er alltid preget av tiden den oppstår i. Og utover på 1800-tallet så forandrer verden seg raskt. Industrien vokser, byene vokser, befolkningen vokser, arbeiderklassen vokser. Og det er flere som får stemmerett, og flere som deltar i samfunnsdebatten. Samfunnet begynte rett og slett å ligne mer på det vi har i dag, med aviser, jernbane og utdanning for flere. Og vi fikk også vårt eget språk, som overtok for dansken. Det vokste fram et moderne borgerskap og en arbeiderklasse i byene. De ville lese om sine egne urbane liv, og mindre om natur og romantikk. Nå skulle ikke forfatteren lenger trylle fram følelser fra sitt eget liv. Nei, han skulle stå med begge beina planta godt i virkeligheten. Og sette søkelys på alt som var feil i samfunnet. Sette problemer under debatt. Litteraturen skulle forandre verden. Det var typisk for perioden som vi kaller realismen. I Norge er det særlig 1870- og 1880-årene som forbindes med realisme. Det er selvfølgelig ikke sånn at litteraturen hopper rett fra bløt romantikk og direkte til beinhard realisme over natta. Et eksempel på denne overgangen er bondefortellingen til Bjørnstjerne Bjørnson, Synnøve Solbakken, fra 1857. Og her kommer overgangen fra nasjonalromantikken til realismen veldig godt fram. Synnøve er enebarnet på gården. Hun forelsker seg i Torbjørn Granlien, som ikke er så rik. Og Synnøve Solbakken handler om kjærligheten mellom to unge mennesker fra ulike sosiale lag på 1800-tallet. Etter hvert glir Bjørnson sin diktning mer over i kritisk realisme. Han gir for eksempel ut dramaet En hanske. Den handler om borgerskapets dobbeltmoral. Var det greit at menn hadde sex før ekteskapet, men ikke kvinner? Var det greit at menn gikk til prostituerte? Camilla Collett skrev bare én roman, Amtmannens døtre. Der trekker Collett frem hvordan unge kvinner fra borgerskapet ble gifta bort og ikke fikk gifte seg av kjærlighet. Ekteskapet som var bra for slekta gikk foran kjærligheten. Og denne romanen fikk stor betydning for kvinnebevegelsen i Norge. Jonas Lie sin roman Familien på Gilje handler om mye av det samme. Han kritiserer kvinnenes undertrykte situasjon og urettferdigheten mellom kjønnene. Han viser et samfunn hvor familien er helt avhengig av at døtrene blir godt gift. Alexander Kielland vokste opp på Solsida i Stavanger i et hus som sto rett bak meg her. Men i romanene så tok han outsidernes parti. Alexander Kielland angrep de rike sin falskhet. Han angrep prestene, og han tok for seg kvinneundertrykkelse. Hvis du bare skal lese ei bok fra realismen, så les Garman og Vorse av Kielland. Den er den beste boka som noensinne er skrevet i Rogaland. Henrik Ibsen er tidenes største norske forfatter. Ibsen er den mest spilte dramatikeren i verden etter William Shakespeare. Han begynte å skrive i den realistiske tradisjonen rundt 1875. Og akkurat som Kielland skriver Ibsen om borgerskapets løgnaktige liv. Ibsen skrev om utroskap, svik, prostitusjon, dobbeltmoral og kjønnssykdommer. Skilsmisser, generasjonskonflikter. Dessverre er alt dette like aktuelt i dag. Og derfor så kan du se Ibsen på en teaterscene over hele verden, akkurat i kveld. En vanlig metode hos Ibsen er den retrospektive teknikken. Det betyr at hendelsene fra fortida rulles opp og skaper konflikten du ser på scenen. Og den får en dramatisk avslutning. Ibsen sine stykker er like sterke i dag fordi vi blir tatt med helt inn i stua til vanlige folk og ser på folk som ligner ubehagelig mye på oss selv. Så hvordan gikk det? Klarte forfatterne egentlig å forandre verden gjennom sin litteratur? Følg med videre.